Takk for det. Og jeg vil også ønske velkommen til alle sammen som her, både fysisk og dem som kikker på strømmen. Den paneldiskusjonen her et arrangement knyttet til barn- og unge-konferansen 2020, som jo I stor grad foregår på nett akkurat nå. For dem som ikke vet hva barn- og unge-kongressen så det en nasjonal kongress som arrangeres andre hvert år, og for og med folk som jobber med barn og unges psykiske helse. Som et ledd I å spre kunnskap og skape dialog om temaer knyttet til psykisk helse, så bestemte vi oss for å ha et populærvitenskapelig segment her. Og vi veldig glad for den store interessen som ble vist, og håper at alle sammen får noe ut av det. Navnet mitt Erik Fossum. Jeg skal være ordstyrer her. Jeg jobber som redaksjonssjef for nettstedet pressfire.no. Vi en nettavis som skriver om dataspill som kunst og kultur, og som sitter ganske tett på bransjen her I landet. Jeg skriver om dataspill I over 15 år nå, og gjennom jobben min så har jeg egentlig alltid møtt på foreldre som har hatt mange spørsmål til, eller som har vært litt skeptisk til bruken av det her nye fenomenet dataspill. Men dataspill jo ikke noe nytt mer. Det snart 70 år siden det første dataspillet. Det 50 år siden arkademaskinene gjorde sitt inntog. Og PlayStation-lanseringen nærmere månelandingen enn vi PlayStation-lanseringen. Så det ikke noe nytt. Snittspilleren 34 år gammel. Og omtrent halvparten av den norske befolkningen under 45 år spiller aktivt, ifølge Statistisk sentralbyrå. Men det som vi kanskje kan kalle nytt, litt at trenden øker blant den oppvoksende generasjonen. Jo, visst var det populært for barn og unge å spille før, men nå gjør nesten alle sammen det. Medietilsynet sier at 96% av alle gutter og 76% av alle jenter spiller en gjennomsnittlig dag. Så vi går mot en fremtid der alle sammen spiller dataspill. Noe regjeringen også påpekt da de la frem sin spillstrategi for et år siden, som skal gå I 3 år. Den økte bruken av dataspill gjør også at vi får mer forskning på det. Vi har mer fokus på bruken av dataspill fra et psykologisk ståsted. Så vi har med oss her kremen av forskere og spillfolk fra den norske spillbransjen, som vi kan kalle det. Alle sammen med lang, lang fartstid innenfor spill, og med en mildt sagt imponerende merittliste. Så vi skal hilse litt på hver og en av dem, bli litt kjent med dem, før vi starter en litt mer som plenumsdebatt om dataspill. Og da starter vi med Elin. Elin Festøy. Det så heldig at vi får med oss en BAFTA-vinnende spillutvikler, som var produsent på spillet My Child Lebensborn. Et spill som omhandlet behandlingen av Lebensborns barna, eller tyske barna, som de blir kalt, etter 2. verdenskrig. Hører du oss, Elin? Ja. Du har også en mastergrad I narrativ teori og digital kommunikasjon, og du forsker på storytelling I VR, og jobber også med VR nå. Alt dette stemmer, ikke sant? Elin, du der? Ja, ja. Der var du. Da vil jeg gjerne at du tar ordet litt og snakker litt om hva det du gjør, hvilke tanker du har gjort det, og hvilke erfaringer du har hatt med barns bruk av for eksempel ditt spill som et læreverktøy for noe som har skjedd. Ja, tusen takk. Jeg skulle gjerne vært der, men vi vet jo alle situasjonen. Så det desto bedre å snakke til gjennom digitale kommunikasjonsformater naturligvis, fordi det jo det jeg så glad I. Jeg tenkte jeg skulle begynne med å nevne da jeg selv var barn. Jeg vokste opp på 80-tallet. Et veldig tidlig minne første gang jeg så Pong. Dette tennisspillet hvor det var bare en sånn hvit prikk som for og du måtte treffe noen linjer. Gjorde enormt inntrykk. Jeg var hekta på enarma banditter som 10-12-åring. Spilte Space Invaders og veldig Star Wars gjorde enormt inntrykk. Og vi hadde filmen War Games. Hvor noen barn reddet oss fra atomkrigen, som var det eneste vi var redde for. For vi hadde jo et Iron Curtain, så det var, russerne var jo på, godt plassert på andre siden. Og de klarte da å behandle disse datamaskinene, så de hindret denne krigen. Meget dramatisk. Og det førte til at jeg begynte å studere informatikk uten å ha tatt på en datamaskin.
Det ga sine utfordringer, men det startet I hvert fall et liv hvor jeg har vært fascinert av digitale medier og hvordan ny teknologi skaper nye muligheter for fortelling. Jeg ble journalist og skrevet om IT og telekom og medieutvikling I mange år. Og nå endelig så føler jeg at teknologien på et eller annet vis har tatt igjen min interesse og min glede for science fiction, fordi da jeg først tok på meg et VR-headset, så tenkte jeg at wow, dette, nå er jeg her, nå jeg endelig ute blant stjernene. Det nå det begynner. Så jeg føler meg utrolig heldig som kan jobbe med det her. Jeg har også tatt initiativ til Foreningen Norske Interaktive Fortellere for å samle oss som ønsker å bruke nye formater for å fortelle historier. Og liksom kluet på det her at jeg kommer fra et sted hvor jeg tenker at teknologi hverken godt eller ondt I seg selv. Det er bare det det og så handler det om hvordan vi bruker det. Og hvis dere husker år tilbake da internett begynte å bli vanlig I de tusen hjem, så var avisforsidene fulle av historier om hvordan det nå vil bli masse porno overalt. Og ja, det porno. Men det også en kultur for, det greit å se det? Hvem gjør det? Yes. Så nå kan jeg spole frem til 2014. Da jeg satt og var veldig opprørt, fordi jeg hadde satt meg mer inn I situasjonen til tyske barna etter 2. verdenskrig. Og jeg tenkte at denne historien om hvordan vanlige nordmenn har gjort små, uskyldige unger til krigsoffer etter krigen, det må ut til nye generasjoner når de lærer om 2. verdenskrig. 12-13-åringer må lære at det ikke sant at the good guys win the war, og så alt bare fint. Hvordan skal jeg treffe 13-åringene? Jo, mobiltelefonen. Det der de Så utfordringen ble, kan jeg lage en interessant opplevelse på mobil som faktisk vil engasjere 13-åringer. Og så var vi jo så, jeg må skryte av Sarepta Studio, Hammer Game Collective og også hele den norske spillutviklerbransjen som fantastisk. Fikk masse god hjelp der, jobbet fantastisk, Sarepta gode, og vi klarte jo å lage et spill som faktisk fungerte. Og når jeg tester det med 8. klassinger, så etter 3 kvarter så sitter de der og sier at de triste og glade. De triste fordi de har lært om historien, og de så glade fordi de får muligheten til å hjelpe disse barna I spillet. Så det et eksempel på hvordan interaktive fortellerformater virkelig kan skape veldig sterk empati hos målgruppen. Og nå begynner dette å bli en ny sjanger. BAFTA kaller det Games Beyond Entertainment. Det ikke det samme som educational games, som gjerne lære matematikk I klassen. Dette spill som tar for seg temaer som kreft, sorg, kjønnsidentitet, mobbing, alkoholisme, traumer. Det handler om etiske valg og sette seg inn I andre personers situasjon, og det handler om empati. Og det forskning viser oss at for eksempel FN har prøvd å bruke VR for å skape engasjement rundt Syria, og de ser at når de kommuniserer historien via VR, så donasjonene dobbelt så høye, og publikum husker budskapet dobbelt så lenge som om de får det servert gjennom andre mediekanaler. For jo sterkere du blir involvert I opplevelsen, jo mer inntrykk gjør det, og når det interaktivt, og du faktisk må ta valg for at historien skal gå videre, da har du på et vis blitt medansvarlig for det som skjer senere. For du var med på å påvirke at man gikk til høyre, eller at man svarte det I stedet for det andre. Sånn at FN har også gått videre med denne tematikken. Jeg var på grunn av da spillet og BAFTA'en, så var jeg så heldig at jeg var en av en håndfull spillutviklere som ble invitert til en toppkonferanse I Wien hos FN I fjor høst, hvor det Education for Justice-programmet som ønsker å bruke interaktiv fortelling for å lære unge I hele verden om viktig tematikk, sånn som korrupsjon, seksualisert vold, sånn at barn kan gjenkjenne disse mønstrene før de blitt utsatt for det. At du kan gjenkjenne korrupsjon før du allerede står med begge beina I det, for eksempel. Så det jeg opplever skjer nå at det store biblioteket av dataspill I ferd med å fylles. Vi har hatt noen hyller som har vært litt ekstra fulle med de litt enkle spillformatene som går på koordinasjon, litt sånn sport, kjøre bilgreier og også skyting. En lett måte å få mye adrenalin opp på, men nå kommer de andre sjangerne. Og jeg håper vi kommer dit hen at man ikke sier som...
All film skummel, all radio skummel, alle bøker skumle, for det kommer an på sjanger og det forskjellige titler. Så det var liksom hele min reise I en sånn liten pakke. Yes. Kjempebra. Takk. På sekunder, 5 minutter, Ellen. Kjempebra. Vi har også med oss psykolog Gaute Godager på Satellitt fra Oslo. Hei, hei. Gaute var med å starte opp Norges største spillutvikler Funcom på 90-tallet. Og utdannet psykologspesialist ved Universitetet I Oslo. Han har jobbet de siste 12 årene som psykolog, og har spesialisert seg på samspillet mellom barn, tenåringer og voksne, og har blant annet forsket på bruken av dataspill som belønning for skolevegrende ungdom. Stemmer det? Stemmer. Og I det siste så har du vært leder I Atensi I Oslo, der du jobber en del med gamification. Hvilke tanker har du rundt det å skulle bruke dataspill og skulle slåss mot det som kalles dataspillavhengighet? Ja, tusen takk. Ja, jeg tenker jo at det å forstå spill og hva spill gjør med oss, dataspill og sånt, og det er en stor og komplisert sak, fordi det god forskning som viser at dataspill av alle typer påvirker nesten hele hjernen, avhengig av hva slags type spill det og de aller fleste spillene dype. Jeg vil være uenig med forrige taler og si at ingen enkle. Alle veldig dype og kompliserte og engasjerer veldig mye, og særlig har vi sett når du får koblet på det sosiale elementet, så blir mennesket bundet sammen, og vi blir koblet sammen så sterkt at man kan se man mister kontroll over spillingen sin, og særlig at spilling blir en del av et større problem da, hvis du har andre problemer I livet ditt, så kan det å spille mye komme inn og gjøre ting veldig vanskelig for deg. Det som viktig å forstå I den forbindelse der at all den kraften som finnes I spill, som gjør det så vanskelig for alle voksne å regulere barna sine når vi spiller. Jeg har 3 sønner selv, og jeg synes det eneste jeg gjør å si sånn, nei, nå må du legge bort den der iPaden, og nei, nå må du slå av PC-en, og jeg synes jeg gjør noe annet, liksom. Det så ille at, eller så ille, det så fantastisk at jeg lurte på hva mine foreldre drev med. Fordi, liksom, hva holdt de på med? Jeg synes det eneste jeg driver med å regulere skjermer. Og det ganske heftig, da, men det sier jo litt om den kraften. Og den kraften, den så sterk at de fleste unge I dag, de faktisk utvikler sin digitale identitet før de utvikler sin analog identitet, da, hvis det går an å skille mellom de. At du på en måte vet hvem du gjennom hvem du spiller med og hva du spiller. Og at det veldig en sterk driver også for å skille mellom hvem generasjon Z og hvem gamer og hvem mamma og pappa. Sånn at spill blir et veldig sterkt uttrykk for hvem du og da kan vi se at man kan bli avhengig av det også, naturligvis. Du kan bli helt superlojal overfor vennene dine og ikke klare å slutte å spille når du må. Og det vi ser da, det at det som defineres som spillavhengig da, I de diagnosene som kommer gradvis til Norge, men som har kommet til WHO, det en funksjonsdiagnose. Du skal på en måte ha spilt så mye at du har mistet kontroll over det vanlige livet som du ellers ville levd. Og du skal holde på med det så lenge at det kanskje har gått et helt år. Og for barn og ungdom så handler det nesten alltid om at de ikke klarer å gjennomføre skole. At det blir vanskelig for dem, at de faller ut av skolen. Så det klart det, når du lager identiteten din der, når du skaffer vennene dine der, når du elsker det du gjør, når du bruker hele hjernen din, så kan det også være et fantastisk sted å slippe å forholde seg til vonde ting, som at du ikke får til skole eller ikke har venner, eller at foreldrene dine skilles og så videre. Og jeg tenker jo at det som det interessant, jeg elsker jo dataspill og har jobbet med det I 15 år og alt mulig sånn, men det jeg egentlig alltid har vært mest fascinert av, det jo mennesker. Det det jeg synes morsomt, og det det som så kult med å få lov å jobbe med de to delene der, da, altså både spill og lidelse som kommer gjennom spill, frihet som kommer gjennom spill, og kjærlighet og glede og konkurranse og samarbeid og oppvåkning og utforsking og dødsangst og alt da som vi mennesker består av, det uttrykkes gjennom spill I dag, så det veldig, veldig kult. Og det faktisk veldig få som blir avhengig, under 1%.
Og av de så klarer 90% å slutte av seg selv. Og det jo ingen som dør av dataspillavhengighet. Så det som, de som sammenligner det med heroinmisbruk eller andre ting, de må rett og slett lese litt tall, altså, for det går ikke an å sammenlignes på noen som helst måte. Når det sagt, så det ikke sånn at det ikke lidelse i det å spille så mye at du ikke klarer å leve et vanlig liv. Det det masse lidelse av. Så det en, ja, det en interessant og spennende sak. Og selvfølgelig blir det avhengig når det så sterkt som det der. Takk for det. Vi skal komme tilbake ganske mye til spillavhengighet som diagnose senere, og litt om hva det faktisk betyr, og kanskje også litt om hvordan det jobbes for å behandle det. Vi har flere her på scenen. Beate Wold Hyggen. Du har doktorgrad i psykologi og jobber som postdoktor ved Institutt for psykologi ved NTNU. Du også seniorforsker ved NTNU samfunnsforskning, og har i mange år forsket på barn, ungdom og gaming fra et psykologisk perspektiv. Hva betyr det at du kikker på det fra et psykologisk perspektiv, egentlig? Ja, der, da ser vi jo på hva det som gjør at noen spiller mye. Vi ser på avhengighet, vi ser på effekter av spilling, altså alt som har noe med hvem du som, altså hva gjør dette her med deg? Hvorfor det noen som gjør det her mer enn andre, og hvilke effekter har det da? Vi ser også da på spillavhengighet. Og vi har jo for eksempel, jeg kan jo si litt om hvordan vi har gjort dette her. Vi har da, det et stort prosjekt her i Trondheim som heter Tidlig Trygg i Trondheim, hvor vi har fulgt da 1000 barn fra de var 4 år, og nå de 16. Og da det sånn at de kommer til oss annet hvert år, og så stilles det spørsmål, og de gjør en mengde tester, og det masse. Og et av de feltene vi da ser på, det spilling. Og da det liksom alt innenfor, innenfor det da. Fordi at det jo ikke til å... Altså, veldig mange foreldre jo bekymret når det kommer til spilling. Man redd for at det her tar for mye tid, og hva det her gjør med folk, ikke sant? Og sånn har det egentlig alle tider vært. På 30-tallet så var man veldig redd for radio, for eksempel. Og man har vært på 1880-tallet, var man veldig redd for at såkalte dime novels, sånne noveller, gjorde at gutter begikk drap, fordi at de ble så veldig preget da, av disse her bøkene. På 60-tallet var det Batman og Robin, da var man jo veldig redd for at man ble homofil ved å lese det. Fordi at det var et såkalt forhold da, mellom Batman og Robin. Rockmusikk har jo fått skyld i spolemassakre. Så for hvert nye medie vi har, så vekkes det litt sånn at man blir veldig redd. Og det det også med spilling. Og de som reddest, det ofte kvinner over 40. Jeg kan si det, det selv. Vi de reddeste fordi at vi har nok minst erfaring med dette her. Og det jo i menneskets natur å frykte det vi ikke kjenner så godt til da. Så i min forskning så har jeg da blant annet sett på det som veldig mange frykter, det med sosial kompetanse for eksempel. Blir man mindre sosialt kompetent av å bruke mye tid på spilling? Eller kan det være omvendt at hvis man sliter sosialt så begynner man å spille mer? En annen ting vi ser på da spillavhengighet. Hva det som på spillavhengighet og andre psykiske vansker? Har de noe sammenheng? Det sånn at hvis man deprimert så spiller man mer? Eller det sånn at jo mer spillvanske man har, jo mer deprimert blir man sett på alle disse veiene da. Så det på en måte det jeg ser på da. Hva predikerer dette her? Hvem det som spiller? Har det noe med personlighet å gjøre, har vi begynt å kikke på? For hvilke type spill du spiller? Altså alt mulig som har med spill og mennesker å gjøre da, det vi kikker på da. Ofte når det snakker om forskning på spill og sånn der, så det så, eller når media skal snakke om spill, så skal det alltid vektes. Hva det som bra med dataspill, og hva det som dårlig? Mm. Og skal man helst komme ut med at det skal være litt bra? Eller dårlig, hvis det i media, for da blir det masse klikk. Ja. Hvorfor det sånn med dataspill spesielt, tror du? Ja, nei, det jo ikke lett å spørre. Det ikke lett å svare på. Det virker som om at tidligere så var jo fokuset veldig ensidig på det negative. Media var opptatt av det, og vi som forskere var opptatt av det. At spilling fører, og da særlig aggresjon, det kanskje det innenfor spillingen det forsket aller mest på. Fører voldelige spill til aggressiv adferd. Det det gjort enormt mye studier på, og hver eneste gang det sånne skolemassakre,
Det første man går til nesten, det spilling. Og det skjedde jo også her i Norge, 22. juli. Det ble koblet rett mot at han spilte. Men når vi vet, som du innledningsvis sa, så spiller jo alle. Mm. Så det det samme som å si, hvis du har drukket melk, og du har begått en slik handling, så det fordi du har drukket melk, ikke sant? Det, altså, alle spiller. Så det at gjerningsmannen også har spilt, det kanskje ikke så rart. Det som man ofte har sett, jo at de har jo spilt ofte mindre enn andre, disse her. Og det jo det som felles for disse her, det jo ikke at de har spilt, men det at de ofte har vært sosialt utstøtt. Ikke sant? Men hver gang det sånne ting, så får spillforskere masse midler i USA til å forske på dette her. Og det jo, for eksempel nå i fjor, så når det var en sånn massaker, så gikk de rett på Walmart for eksempel, en stor kjede i USA. De fjernet alle voldelige spill fra hyllene sine, men de lot våpnene stå. Så ja. Det noe sånn at vi skal ta litt mer tak i etterpå. Takk for det. Og til slutt så vi Kristine Ask, første amanuensis ved Institutt for tverrfaglig kulturstudier på NTNU. Du har forsket på spill siden 2007. Det begynner å bli en stund. Du har vært særlig interessert i spillekultur og spillfellesskap. Og du har blant annet forsket på spilling i hverdagslivet og sett på hvordan spillere har utviklet sin ekspertkunnskap og det arbeidet som de legger inn i for å få organisert spillfellesskap. Du har også en doktorgrad i World of Warcraft, som utrolig kult. Men du har også forsket på seksuell trakassering i online-spill, og har jobbet veldig mye med spill og kjønn. Jeg vil også ha med at du en del av en fantastisk nettside som heter spillpikene.no, som anbefaler alle å gå inn på. Det en blogg som har eksistert kjempelenge, som har skrivet om spill, og som skriver om kanskje litt mer fokus på spill og kjønn, og som har vært et fyrtårn i den debatten i Norge i lang tid. Der kanskje resten av spillmediene har vært litt mer tradisjonell i sin dekning av dataspill. Hvor mye innsats legger en spiller ned i et spill de brenner for, vil du si? Utrolig mye. Og det at spillere så utrolig engasjert og dedikert, det var det som gjorde at jeg hadde lyst til å forske på dataspill i utgangspunktet. Når jeg skulle starte doktorgraden min, så var det for å finne ut dataspillernes hemmelighet. For de klarte å bruke 30, 40, 50, 60 timer, uke etter uke. Og lenge før korona og lenge før Zoom ble et ord alle kjente, vi snakket 10-15 år siden, så kunne disse spillerne samles på nett. De løste utrolig komplekse oppgaver. De klarte å samhandle på tvers av kanaler. Det var synkrone kanaler, asynkrone kanaler. De laget wikisider og strategiguider og instruksjonsvideoer. Og jeg tenkte, dette her må vi fange. Og jeg trodde, dum som jeg var, at jeg kunne forske på dette. Jeg kunne finne hemmeligheten og gi den til samfunnet. Og så viste det seg at hemmeligheten var at de brukte så mye tid. De jobbet så hardt. Og det ingen som lyst til å kjøpe løsningen. Hvis du bare jobber veldig hardt og lenge, så kommer du i mål. For det vet vi stort sett funker på alt. Så det var egentlig konklusjonen min. Min doktor i World of Warcraft var å konkludere at det veldig mye hardt arbeid å spille. Og det tror jeg kanskje liksom min inngang her i dag. Fordi da jeg kommer fra mer sånn kulturforskningsperspektiv. Veldig opptatt av hvordan vi forstår og tenker spill. Påvirkes av hva vi gjør med spill. Så jeg ikke så opptatt for eksempel av effekter, men hvordan de forventningene vi har til spill, at de for eksempel enten skal være en slags lykkemaskin som skal sette i gang en euforisk prosess hver gang du logger på, hver gang du slår på spillet, så lærer du nye ferdigheter og lever deg inn i en historie, og du fraktes til en vakker virtuell verden. Og det ikke måte å gå på fantastisk det. Eller på andre siden, dette digitale heroinet som drar det inn i potensielle skolemassaker. Hvis vi kommer med noen av de forventningene til spill, så kommer jo man til å bli forvirret og bekymret, fordi de stemmer så lite med virkeligheten. Virkeligheten i spilling blant annet hardt arbeid. Det også at spilling overraskende kjedelig og frustrerende. Jeg føler det en av de best bevarte hemmelighetene gamere har, det hvor kjip dataspill Det er helt vanlig at det dritt kjedelig å spille. For du lykket ikke på et nivå, så må du gå tilbake til start og gjøre alt sammen om igjen, og det dritt kjedelig.
Og så har de til spilldesignere vært lure, så de har lagt inn et litt vanskelig nivå. Så du må ikke bare gjøre dette om igjen en gang, eller to ganger, eller tre, eller fire ganger. Du kan gjøre det om igjen i flere dager, i flere uker. Prøver igjen og igjen, og du lykkes ikke. Så du kjeder deg, du frustrert, du irritert, du skikkelig sur. Det også en del av spilling. Det også en del av å være en spiller. Så jeg slår liksom et slag for disse opplevelsene som jeg synes forsvinner litt i narrativet når vi blir veldig opptatt av ting som farlig, eller ting som ekstremt positivt, så forsvinner meg det hverdagslige. Altså for at du skal føle denne liksom ekstreme mestringen i spill. Det, i gamle dager kalte vi det epic win, det sikkert, spillerne kaller det sikkert noe nyere og mer fancy i dag. Men da når du virkelig har fått det til. Sant? Du har fått en ny highscore, du har snudd opp en kamp der du trodde du skulle tape, men du fant en strategi i siste øyeblikk. Når du følte alt falt på plass, når du virkelig vant, og den seieren betydde noe, så betyr den veldig ofte noe fordi du har kjedet det først. Fordi du var frustrert først. Det er ikke evig lykke. Spillet er alltid en kombinasjon av ganske kjipe, hverdagslige, repetitive, forglemmelige øyeblikk. Og så noen helt enestående øyeblikk, der du da føler mestring og glede og utfoldelse og innlevelse av alle de vakre tingene. Men det er aldri bare en av dele. Jeg tror det er mye mer av det kjipe, at ikke det farlige, men det kjipe, enn det vi liker å innrømme. Et av de nylige eksemplene på det er vel kanskje Minecraft, som er så stort, men hvor du må bruke time opp og tiden ned for å sanke ressurser, så du kan bygge de fantastiske kreasjonene som alle som skjer. Ja, altså, akkurat det som det er en helt standard spillmekanikk. Ideen, altså farming, er at du driver jordbruk i en virtuell verden. Om du skal i Minecraft, og du skal bestemme om du skal bygge et eller annet hus, eller det er World of Warcraft, og du skal ha et veldig spesielt sverd. I disse verdenene, og så går du rundt time etter time, og vi snakker 30, 40, 50, 60, 100, 200, 300 timer, og sanker virtuelle gjenstander. Du plukker blomster, trenger 435 blomster, 835 steiner og 4 gullklumper. Og vi gjør disse ekstremt repetitive oppgavene, fordi at vi jobber hardt, spillere jobber fryktelig hardt, fordi at det gir en sånn utrolig glede når man har samlet alt og man klarer å bygge dette. Er dataspill den eneste kulturformen som aktivt prøver å hindre deg for å bli ferdig med det? Ja, det er kanskje jeg som prøver mest tydelig. Jeg synes det er veldig, veldig trist at så mange spill krever at du er flink i det for å komme videre. For jeg er ikke spesielt flink å spille dataspill, egentlig. Men det er også virkelig en av gledene og sorgene med dataspill. At det er fordi at det krever en form for ferdighet hos deg. Du må alltid prestere. Sant? En sang sier ikke du må nå danse riktig til denne rytmen. En bok spør deg ikke hva hovedkarakterene er før du får lese videre. Men spillet krever at du klarer akkurat denne kombinasjonen. At du har akkurat disse ferdighetene. Og det gjør det veldig kjipt når du ikke klarer det, men desto gøyere når du merker at du har lært noe og du mestrer det. Det passer litt godt at du avslutta blant alle her nå, for jeg var inn på spillpikene.no før jeg dro hit og leste det aller første innlegget som var der. Og der sto det i stor skrift, «Hva er en gamer?» Og det tenkte jeg skulle være et slags oppspark her, fordi spill kan være kultur, kunst, opplevelser og fantastiske ting, men er det noe som skiller spillbruken som barn og unge har fra bruken av andre kulturuttrykk? Og hva betyr det egentlig å være en dedikert gamer, synes dere her i panelet? Hvorfor har gamerne et eget ord som beskriver det de gjør? Gaute vil starte. Ja, jeg tenker jo det at dette handler jo om det alle unge mennesker har som enormt behov inni seg, og det er å finne ut hvem de er. Så det der at de lager sin egen identitet og finner et kulturelt uttrykk for det, det handler jo om identitet. Det er akkurat som hvis du elsker Manchester United, så er du veldig forsiktig med å si at det er det samme som å elske Liverpool, liksom. Selv om kanskje hvis du ikke er interessert i fotball og ser det utenfra, så er det to akkurat det samme. Så det handler om identitetsutvikling, og det tenker jeg jo det som er det veldig betegnende når det gjelder hvorfor folk jobber så veldig hardt, da, for å bare legge meg på det som akkurat ble sagt. Fordi folk jobber jo ikke hardt fordi de ønsker å oppnå den tingen de får. De ønsker jo å jobbe hardt fordi de ønsker å bli gjenkjent.
som en som har oppnådd den tingen. Vi husker jeg jobbet i Funcom, så drev vi eksperimentert med det, at vi varierte hvor stor synbarhet en måloppnåelse var, og det var jo det ingen som gadde gjøre det som ingen gjenkjente. Så sant, drivkraften er ikke å samle blomster, drivkraften er å bli sett. Og derfor lager de identiteter, derfor lager de kulturer, fordi det er det vi mennesker er, vi er flokter. Vi er den som vi blir sett som. Ellen? Jeg tenker jo også at det handler litt, liksom, nesten delet opp i to ting. Det ene er fandom. Det der å elske å være fan av noe, og det kan være et fotballlag, eller det kan være Harry Potter, eller det kan være World of Warcraft. Og hvor det er viktig for identiteten din at det er meg. Jeg er Gryffindor, og jeg strikker mine egne skjerf og løper rundt i kapper. Og, så du har den biten, og så har du det andre at fordi det å spille dataspill har fått såpass mye kritikk, så blir man også et miljø som er under angrep, liksom. Og da blir det oss og dem, og det styrker også identiteten. Så jeg liker jo ikke begrepet gamer, for jeg synes det er ekskluderende. Jeg synes spillere er mye bedre, og vi opplever jo i Match of Levensborn at spillerne gjerne gjør ting de ikke får poeng for. For eksempel hvis du klapper kinnet på, stryker på skjermen, så du klapper barnet på kinnet, så reagerer barnet og positivt. Du får ikke noe poeng for det, men allikevel så sitter spillerne og gjør det, fordi de ønsker å vise omsorg. Så jeg tror det også handler mye om hvilken sjanger spilltitlene er i. Men jeg tror det har vært bra for diskusjonen å bare snakke om spillere, fordi gamer, det blir litt som å kjøre motorsykkel. Oi, er du medlem med Hells Angels? Du kan da ikke bare like å kjøre på to hjul, liksom. Så jeg synes det er litt lite produktivt. Det er også mange som spiller som aktivt velger å ikke kalle seg gamer, fordi de føler det er da en merkelapp som ikke passer for dem. Og der er det ikke overraskende større sjanse hvis du da for eksempel ikke er en ung, hvit, heterofil mann, så er sjansen større for at du føler at denne merkelappen passer ikke helt med meg. Så de som da definerer seg som gamer, det blir jo på mange måter en slags sånn subkultur innenfor spillkulturen, som har liksom sin egen identitet og sin egen offentligheter og diskurser. Mens for de fleste, altså når så å si alle barn spiller, de fleste bare spiller egentlig, og så er det noen som har gjort det til et sånt stort identitetsprosjekt, og jeg driver og portvakt av denne gamer-identiteten. Ja. Var det meg? Jeg bare tenker at når en gruppe mennesker blir fryktet og er litt på utsiden, så er det viktigste vi kan gjøre er å la dem definere seg selv og elske dem også. Så jeg elsker gamere, og jeg synes det er helt fantastiske folk, alle sammen. Og jeg har sønner som er gamer, og jeg identifiserer meg som gamer også. Og jeg tenker det at det er bedre at flere kaller seg for gamere enn at vi prøver å si at det er et dårlig begrep. Dette er en del av oss, og jeg liker dem. Ellen? Bare sånn en liten kommentar. Jeg har hatt stor glede av damer over 40 som er ivrige på Candy Crush og kaller dem gamere. Da blir de veldig satt ut, for nei, de spiller jo bare på mobil. Men det er per definisjon, så det kan man ha litt gøy med. Ofte så ser man jo at det kanskje er litt bekymret av foreldre på den ene siden, og gamere da, som føler seg litt under angrep på den andre siden. Hvordan skal man takle det som foreldre hvis en gamer føler seg under angrep? Hva gjør det med et barn og unge når det de er så glad i alltid er under angrep? Jeg tenker at det er et kjempeviktig spørsmål, fordi at jeg tror at det vi må huske på er at spilling er for noen den største lidenskapen i livet. Sånn som fotball er det for andre, sånn som turning er det for noen. Men spilling, det er på en måte ikke anerkjent på lik linje som annen aktivitet som barn driver med. Det har ikke samme status. Jeg har aldri hørt en foreldre som har kommet på jobb og skrytet av noe barnet gjorde i spilling. Har noen av dere hørt det? Noen som har sånn, fy fader, i går, så vant bygde datteren min opp et fantastisk slott i Minecraft, eller han feide ut hele. Han fant tre Battle Royals. Jeg har en sånn, jeg spiller med datteren min, og vi hadde et øyeblikk hjemme, hvis jeg får lov til å bare si, hvor vi sitter og spiller Fortnite.
Og vi to veldig ulike som mennesker. Jeg veldig impulsdrevet. Det bare, wow, ikke sant? Mens hun rolig og avbalansert menneske. Vi sitter og spiller, og hun sier til mamma, mamma, gå og gjemme deg under trappa. Hun trønder da. Og jeg gjemmer meg da under trappa i dette spillet. Vi spiller da duo mot andre duoer. Bare det betyr to og to spiller. Ja, to og to som spiller mot hverandre. Så jeg gjemmer meg under trappa, så sier hun, jeg skal sette opp en felle, sier hun. Og så legger hun en felle, og så legger hun oppi, liksom, felle opp i taket, og så legger hun patroner på bakken. Så gjemmer vi oss her, og så satt vi da under trappa, begge to, og jeg liksom kjempefent, så kommer da en person på det andre laget, kommer inn. Jeg, som da fullstendig impulsstyrt, hopper da fram og begynner, ikke sant? Bam, bam, bam! Blir da umiddelbart tatt ut, rett ned, død, eller krøyp da, krøyp. Hun sitter fortsatt og venter, sant? Gjør ingenting, til den andre spilleren kommer. Da går den ene i fella, og så tar hun ut den andre, og så gjenoppliver hun meg. Jeg var så stolt at vi måtte omfavne hverandre i sofaen. Jeg bare ropte da, herregud, herregud, du skulle sett meg, Martine. Jeg kunne jo ikke ha kommet på jobbdagen etterpå og fortalt om dette her. Hvorfor ikke? Nei, ikke sant? Hvorfor ikke? Men hadde hun vunnet fire partier i sjakk, da hadde det vært sånn, å gud, den datteren til Hygen, det kjenner jeg sitt, ikke sant? Men det her skryter vi jo aldri av. Og jeg tror det noe med det at det fortsatt litt sånn skam knyttet til spilling. Det ikke like anerkjent som andre typer hobbyer, andre typer lidenskap. Da. Og det tror jeg gjør noe med forholdet foreldre-barn ofte. Fordi at hvis foreldre bare har et negativt inntrykk av dette, man kan tenke til det selv, hvis man elsker noe, og alt du får høre om det du elsker å holde på med, negativt, da har du jo ikke noe lyst til å... Ikke sant? Det skaper jo konflikter, da. Og det ser vi jo også i forskningen vår, at det mye konflikter knyttet til dette her. Mm. Gaute, du hadde hånda vært. Ja, jeg synes jo det som jeg bare sier 100% enig med Kristine, og det hun sa der, jeg synes det var fantastisk, og den måten du på, det jo svaret på hvordan man skal fikse det. Det jo at du kan være autentisk, entusiastisk rundt samspill, knyttet til deres felles kjærlighet til spill. Når jeg jobber med foreldre og barn med dype, mangeårige konflikter i terapirommet, nettopp knyttet til dette her, så lærer jeg foreldre å snakke sånn, og ta på seg, ok, du får ikke lov å være gamer med stor G, men kan du være gamer med liten G? Hva skal til for å gjøre det? Hva slags kunnskap trenger du? Hva slags kjærlighet trenger du? Hva slags holdninger trenger du? Fordi de elsker barna sine, og de vil nå fram til dem. Og så tar jeg ungene, som på andre siden, så sier jeg, du hør her, nå skal jeg lære deg triks. Prøv å være litt mindre entusiastisk. Bare lat som du ikke bryr deg så mye om spill. Du får lov å late som. Og så sier når mamma sier sånn, mye skal du spille deg? Nei, jeg ikke så nøye. Jeg kan slappe av litt og gjøre noe annet. Jeg kan lese en bok. Hvis du sier det noen ganger, så begynner hun å bli mindre negativ. Fordi foreldre søker balanse inni mennesker. Det det vi elsker. Fordi når du balansert, så takler du farlige ting. Når du i balanse for verden rundt deg, så tåler du at det skjer noe farlig og vanskelig. Og derfor søker vi det instinktivt, så når et menneske superbesatt av en ting og bare tenker på det og ikke svarer, da blir vi redde. Så, når jeg jobber med dette, så jobber jeg med foreldrene at de skal være mindre kritiske, mindre negative, mer kjærlighet i spill, og så jobber jeg med barna for at de skal være mindre fanatiske og ha mer evne til å holde spilling lett. Fordi det det som definisjonen på å få til et godt samspill. Kristine? Ja, jeg kommer til litt samme konklusjon, men da fra et annet utgangspunkt, ikke fra klinisk praksis, men en forskningsstudie av foreldre som spiller. Det gjort dybdeintervju med 29 foreldre som selv tenker på seg som gamere og synes spilling viktig. Og det som gjennomgående i deres fortelling om hvordan familien spiller og barna spiller, det jo at de har veldig få konflikter. Fordi ikke spilling et konfliktpunkt i familien. Det skal sies at det er ikke bare fryd og gammel av den grunn. Om noe så finner vi gjennom intervjuen at disse spilleforeldrene de jobber jo ganske hardt
for å få til. Altså, for spillere jobber, det har jeg funnet konsekvent i forskningen, spillere jobber veldig hardt, om de foreldre eller de bare gamer for seg selv. Så disse spilleforeldrene, de har lyst til at barna skal få spille de beste spillene. Så de bruker masse tid på det å velge ut spill som de tror passer akkurat for sine barn. Sånn, min datter, hun litt sånn, derfor finner dette spillet her, tror jeg passer godt til de. Leser masse reviews og spillanmeldelser for å plukke ut de beste spillene. Men over norsk nok så har de ganske lite regler når det kommer til for eksempel hvor mye tid de skal spille. Og det de har mest fokus på, det er at spillingen skal foregå i fellesrom. Så i stedet for at spilling er noe som foregår på barnerommet, eller liksom ut i gangen, eller opp i loftet, eller noe sånt, så skal spillingen nesten alltid skje inne i stuen. Så de har gjort, og på den måten så gjør de spilling til noe som familien gjør sammen. Og disse foreldrene, de sammenligner det med å gå på fjelltur. Så, og så spilte vi, sånn, vi spilte Fortnite sammen, og så forteller de den historien med lidenskap på akkurat samme måte. Og sier, ja, det er sånn som andre foreldre, de har gått seg en fjelltur hele familien i helgen, og de har hatt liksom et felles mål, en felles opplevelse. Vi gjorde det samme, men vi gjorde det i et dataspill. Så de har ganske lite konflikter, men at, de viser oss også at det å være foreldre er ikke helt lett. At de også, selv om disse foreldrene som er 100% overbevist om at spilling er bra og greit og viktig og fint, de fleste har spilt hele livet selv, de også har øyeblikk når de blir skikkelig redd. Og det er spesielt hvis barna ikke oppfører seg. Så hvis du har litt sånn utagerende unge som hyler litt mye under middagsbordet, eller kanskje har vært en episode i barnehagen eller på skolen med litt biting eller sånt, da begynner de også. Da så det også inn i denne bekymringen som ligger i foreldreskapet. Har vi gjort noe feil? Skal vi kanskje ta vekk skjermene en uke og sjekke? Så også de liksom blir bekymret. Men det viser seg at det går stort sett greies når de omfavner spillet. Akkurat sånn som Gud snakket. Det tar masse kjærlighet for spill og for barnas spillopplevelser. Ja, og jeg vil bare legge til at hvis du bare er negativ til spilling, ikke sant? Så må vi huske på at det er mye som kan skje innen i spill. Og du har da egentlig diskvalifisert deg fra en hel verden som barnet ditt er på veldig mye. Vi vet, sånn som du har forsket på, sett på det med seksuell trakassering for eksempel, det kan skje ting, ikke sant? Man møter jo folk fra hele verden her, og hvis du hele tiden har denne motstanden mot spilling, nei, jeg hører mange fra sånn, det får han ha for seg selv. Jeg er ikke interessert i spilling, jeg. Ikke sant? Dere får de sitt meg selv. Ikke sant? Så tenker jeg, da har du sagt, jeg er ikke interessert i denne verden her, derfor har du også lukket deg for muligheten dersom noe skulle oppstå. Dersom det skulle være noe du opplever i spillet som er supergøy eller ikke så veldig gøy. Ikke sant? Sånn at du har ekskludert deg fra ganske viktige områder i barnet ditt sitt liv, da. Ved å vise en sånn, ja, som for ditt barn kan være den artigste arenaen de er på i løpet av dagen. Det er en ting som ganske mange som er interessert i spill bruker som en sånn standardsvar når foreldre spør hva skal vi gjøre? Og det er å følge med mer. Engasjere deg mer i det barnet ditt gjør. Men det er liksom det litt enkle svaret. Men det er en litt interessant statistikk fra den forrige medieundersøkelsen til medietilsynet, eller barns bruk av medier. Der sier mellom 60-70% av foreldre at vi følger godt med. Vi er interessert i det barna holder med på spill. Og så er det bare 9% av barna som sier det samme, at foreldrene følger med. Så det her er en dissonans. Gutte? Ja, jeg bare tenker jeg skulle si det at jeg har masse kjærlighet for spill og er gamer. Men jeg tenker at det er viktig å understreke til foreldre som strever med dette her reguleringen at alt må reguleres. Alt må settes grenser for i hjemmet. Selv om du elsker spill selv, så er det ikke sånn at det ikke må reguleres. Jeg pleier å tenke at, og si til foreldre at du kan sammenligne det å gjøre lekser og gå på skole som spiser grovbrød, og så det å spise, jeg ser på TV, det er som pasta og pizza, og spill det jeg kan oppleve som godteri for hjernen. Da. Og det er jo ingen som sier til en 4-åring, du får spise akkurat så mye godteri du vil, hver dag, hele dagen. Jeg er ikke opptatt av hva slags type godteri du spiser. Og du kan spise masse godteri før middag, det er det samme som å spille masse før lekser forresten, hvis du vil ha analogien hele veien ut. Det må reguleres, også særlig med syn på hvor sårbart barna er. Er du en sårbar gutt med kanskje konsentrasjonsutfordringer, leser litt dårlig, så kanskje du elsker å spille enda mer fordi du sliter med det, og da må du ha enda litt mer hjelp av foreldrene til å styre dette.
Er du en flinkis jente som gjør alle leksene dine med en gang du kommer hjem fra skolen og har masse venner og går liksom, alt på stell, så kanskje du skal pushe dem til å spille litt mer. Være litt friere fra alle tingene. Altså, men det må ses i forhold til hvem mennesket er. Og det gjør alle foreldre, opplever jeg. De vil det beste, og de strever med å finne ut av dette. Kristine? Ja, jeg bare følger opp dette med regulering, fordi jo, det er helt klart at spilling må reguleres. Det er ikke sånn at spilling på en eller annen måte er helt annerledes enn andre ting i livet når det kommer til hvor foreldre skal være eller ikke. Det jeg vil legge til er at vi må kanskje åpne blikket litt med hva vi mener med regulering. For når vi snakker om å regulere barns spilling, så blir det veldig fort et fokus på tid. Og hvor mange minutter får dine barn spille? Hvor mye er greit? Hvor mye sier forskningen? Som om det er, altså hvis du spiller 60 minutter om dagen, så er alt greit, men hvis du mister 61 minutter, så blir du deprimert. Så det er en utrolig tro på at hvis man bare finner det rette tallet, antall minutter som man spiller, eller det rette spillet, så på en eller annen måte løser alt seg magisk. Og nå så er det akkurat sånn som Gaut sier, det må være i forhold til barnet, hvordan barnet er som person, hvordan det går resten av livet. Og at det finnes flere måter å tenke rundt regulering. Sant? Det kan være hvilken spill barna spiller. Det er veldig stor forskjell på å spille et partyspill med hele familien, og det å spille en enspillerspill der man spiller seg gjennom en historie, og det å spille strategispill som tar mange timer, som er annerledes enn det å spille et actionspill. Det er en utrolig stor variasjon av følelser disse spillene oppmuntrer til. Så det kan man så en ting er å tenke på innhold, hvilken type sjangre og spillstiler. Det andre for eksempel hvor man spiller. Ja, spiller man i stuen eller spiller man alene på rommet? Det finnes også delvis liksom, teknisk støtte som kan hjelpe deg å ha oversikt over hvor mye barna spiller. De kan være med å regulere når og hvordan de skal spille. De har content, place, time. Men er ikke det litt det evige spørsmålet? Hvor mye spilling er for mye spilling? Men er tid brukt på spill den riktige måten å måle det på, synes du? Nei, og jeg er hjertens enig. Altså, for eksempel hvis du ser barna nå, når de spiller, de sitter jo ikke. Ikke sant? Jeg tror det er litt sånn inni hodet vårt at de sitter, mange tenker fortsatt at det er en veldig ensom aktivitet. Men dette er jo ybersosialt. Over 70% spiller jo sammen med andre. Og hvis du ser på mange av disse her ungene nå, så ringer de hverandre. Hvis ikke de kan møtes, så ringer de hverandre, og så sitter de og prater gjennom spillet. Altså, det er kjempesosialt. Og som du sier, man har partyspill med hele familien. Altså, det er spill. Mange spør meg, ja, men hva er effekten av spilling? Det er akkurat det samme som å spørre, hva er effekten av mat? Ikke sant? Vi har så mange ulike matsorter og typer og måter å spise på. Ikke sant? Det går ikke, liksom skal man se på effekt av spilling, så må man se helt på disse her detaljene. Det kan ha noe å si. Hvem spiller du med? Spiller du med noen du kjenner? Spiller du med ukjente? Når spiller du? Ikke sant? Det er så mye kompleksitet i dette her, da. Men er ikke det litt av grunnen til at foreldre sliter med å få oppsikt? At det er så vanskelig? Det er jo det. Men jeg tenker at grensesetning er viktig. Kjenner du ditt barn? Du vet hva ditt barn... Det er ingen som kan mer om ditt barn enn deg. Sånn at foreldre må liksom se an hva som passer deres barn. Og da blir det veldig vanskelig når man skal ha en felles to timer om dagen. Ikke sant? For noen passer ikke det. Gute? Ja, jeg tenker jeg snakker jo ofte med foreldre sånn, og du er sønnen min da, for det er jo nesten alltid det da. Jeg har hatt et par unntak i min kliniske karriere med datteren min, men 90-95% så er det, du sønnen min, er han spillavhengig, sånn og sånn og sånn. Stiller spørsmål, og da er det, tenker jeg at jeg pleier å rydde opp litt to nivåer. Det ene er det sånn, du går sønnen din på skole, ja. Ja, gjør han lekser? Ja, stort sett, ikke hver dag, men stort sett, trener han. Ja, han går på trening. Han synes ikke er like gøy som han synes det var når han var 7-8, men han er jo blitt 14 da, men han går jo av og til da, i hvert fall. Ja, har han venner? Ja, masse tid med venner, og så sitter jo gauler til hverandre inne på dataen. Så sier jeg, ok, han er helt normal, ut fra sånn klinisk sammenheng. Det der å elske å spille og spille 8 timer om dagen har ingenting med saken å gjøre. Der detter du ut av skole, mister du venner, blir du deprimert, slutter du å spise, det er liksom de kliniske tegnene skal se over hvis du virkelig, virkelig skal være bekymret. Det er den ene siden av saken, og den andre siden av saken, som er liksom den hverdagsbegrensningen, det er at det vi driver med når vi oppdrar ungene våre, det er at vi gir barna våre
evne til å regulere digitale ting selv. Det det vi holder på med. Du, hvordan skal jeg lære barnet mitt å selv bli god på å legge bort iPaden, og ikke alltid bruke iPhone når jeg kommer hjem fra jobben for å regulere at jeg så sliten, og du gjør sånn her da. Åh, jeg så sliten, så jeg gjør sånn, men jeg scroller over et eller annet. At vi lærer dem til alternativer, så de skal bli gode selvregulatorer. Og det når de mister evnen til det, at vi blir bekymret, at du ser liksom hver gang de slutter å spille, så blir det et hyl, eller et skrik, eller liksom motstand mot all annen aktivitet kjempehøy. Og det liksom, jeg liker godt å forklare barn og ungdom det også, at det foreldrene dine ser etter, det at du skal klare å legge det bort lett. Det det eneste de bryr seg om. Og så snakker vi litt om hvordan det skal gjøres, og så lærer jeg foreldrene, det ikke alltid lett å legge det bort med en gang. For det handler om innhold, det som å ta bort fotballmålet midt under fotballkamp, det, og nappe internettkabelen midt under en WoW-raid, ikke sant? Så det bildet der at de skjønner liksom at de vite nok for å gå inn for å dempe konflikter, fordi konflikter gjør det verre. Og de som virkelig mister kontroll, de bruker spill for å unngå ubehagelige opplevelser i seg, om livet sitt, om hvor mye de har spilt, om hvordan det går på skole, om foreldre og så videre. Og da, det det som man ser etter klinisk, så så det der å spille mye betyr ingenting, det hvordan du forholder deg til å slutte som det viktigste. Og alle fireåringer spillavhengige. Alle femåringer det også. Det først når du kommer opp i ungdomsårene at det forventet at du skal klare å regulere dette selv. Jeg husker det var en kommentar i Bergenstidene, der fotballkommentator i Bergenstidene skrev et ganske sint leserinnlegg, for han ikke skjønt at barna så på at andre spilt. Og at en fotballkommentator det ganske mange av barna som ikke skjønner at 11 stykker per lag kan springe etter en fotball, eller? Og at folk kikker på det. Men jeg vil gå litt tilbake til den veggen som du snakket om, Beate. Det at foreldre ved å takke nei til dataspill og barn som og bli med på det at barn spiller, også låser vekk muligheten til å skjønne faresignaler og skumle situasjoner. Det noe som er unikt til online-spill, tror du? Eller det også, hvis noen spiller 18-årsgrensespill, som kanskje opplever fæle ting? Ja, hva var spørsmålet? Spørsmålet var, tror du det er grunnen til at det er farlig for barn, eller at de kan ha ubehagelige opplevelser, fordi spill har blitt en sosial plattform, og at det kanskje er som et sosialt medie å regne, eller det noe som handler om spill generelt? Nei, men altså, jeg vet ikke helt om jeg fanget først på medie å prøve, men ikke sant, du refererte til medietilsynet i stad, ja. Om at foreldre sier de på, så ser vi også for eksempel samme undersøkelsen viste at når det gjelder aldersgrense, så tror jo veldig få av foreldrene at 9-åringene har spilt 18-årsgrense, mens når de spør 9-åringene selv, så har jo en veldig høy prosentandel gjort det. Ikke sant? Sånn at det, men om, jeg tror ikke helt skjønner. Hvordan skal foreldre takle det hvis barnet har spilt et spill som inneholder for eksempel tematikk som voldtekt eller drap? Ja, og det det som problemet. Hvis du har stengt deg ute fra den arenaen, vil ditt barn da komme til deg? Ikke sant? Hvis du har sagt at dette her får du ha for deg selv, jeg ikke interessert, alt du har, alt du kommuniserer i din foreldrerolle hvor dårlig du liker spilling. Ikke sant? Dette liker vi ikke. Da tror jeg at hvis ditt barn opplever vanskelige ting, har opplevd sterke synsinntrykk, som vi vet der ute, altså, har 9-åringen din spilt 18-årsgrense, så kan det være ganske heftig. Altså, det heftig, det så grafisk fremstilt, og det som du sier, det voldtekter, det krig, det ganske... Det ganske mange foreldre som forskrekket av at dette eksisterer i dataspill i hele tatt. At voksen tematikk eksisterer i underholdning på den måten. Ja, det har jo vært i alle medier i all sin tid, så det jo ikke noe unikt for dataspill. Det man ofte har vært litt redd for når det kommer til dataspill, jo at kritikerne da, av dette her mener jo at det verre med dataspill, for at her styrer du figurene selv. Ikke sant? Du med, at det kan på en måte ha noe å si. Da. Det vel det de
Men jeg tenker at det, hvis du har lukket deg av den basen, så vil du heller ikke få tilgang på det som barnet ditt har opplevd. Det derfor vi må koble oss på. Vi må kjenne noe til dette her for å være åpne og spørre spørsmål ved middagsbordet. Hvordan var spillopplevelsen din i dag? Hva har du hatt noen fine opplevelser? Har det skjedd noe? Ikke sant? Det å ha det også som en del som vi ville ha spurt om når de har vært på fotballtrening. Tenk deg hvordan vi kjører land og strand og pakker folk i bilen og suser og går etter køpper og alt mulig. Men spilling, det er vi på en måte ikke med, vi er ikke med på den arenaen da, i like stor grad. Kristina? Ja. Ja, fordi at det er jo ikke bare de virkelig, det er ikke bare snakk om traumatiske opplevelser. La oss si at du er 9-åring og plutselig har fått tilgang til et spill med 18-årsgrense som er supervoldelig, eller du har gått online og hørt utrolig mange nye skjellsord som du kanskje ikke burde høre. Altså, det trenger ikke være ting som vi definerer som dette er skikkelig kjipt. Det kan også bare være vanlig, dagligdags kjiphet. Mm. Du var i en intens situasjon, du skulle stilt opp for laget, men du knotet det til, for det ble for mye nerver. Og nå er alle litt småsur på deg, for du fomlet det, og vi tappte. Eller altså, du har øvd veldig mye på en strategi, og du skulle trykke riktig, og du har planlagt dette i ukesvis, men du gjorde en kritisk feil, så alt bare raset sammen. Huset i Minecraft funket ikke. Altså, du kan ha bare sånn hverdagslige, kjipe følelser som fremdeles... Altså, som voksne trenger vi trenger å hjelpe andre voksne til å regulere hverdagslige kjipe følelser. Vi trenger å fortelle det til partnere og venner og psykologer og hvem som helst om kjipe ting som skjedde. Og barn trenger også det i spill. Og for eksempel, bare for å videre på, ikke sant? Vi ser så godt hvem som ikke blir valgt på fotballaget. Alle ser den som ikke blir valgt. Der er vi med, og så hjelper vi til. Hva med den som ikke blir valgt inn i squaden, fireren på Fortnite? Som blir bare trykket på en knapp, puff, så er du ute av skjermen. Uten noen forklaring. Det er sårt altså for en 12-åring. Det er en som ikke får være med. Så her er det sosial ekskludering, kan det være, ikke sant? Og så er ikke vi på den arenaen. Og det er sånne ting som kan skapes, ikke sant? Hverdagslivet er også inne i datalivet. Hvor du kan møte på kjipe folk, eller du kan møte på nydelige folk som du har lyst til å dele. Men så er man ikke på den her arenaen, så man deler ikke da en stor del av livet sitt da. Jeg tror det var Elin først. Ja, altså, liksom, jeg synes synd på så mange foreldre, for det er en veldig stor kompetanseutfordring, at hvor barna kan mye mer, de har lært seg tidlig og har blitt proffe på det her, og så står foreldre og ikke helt vet hvordan de skal starte. Og jeg hadde en diskusjon med en kollega i forgårs, og det var svårt å høre på, fordi det hun sa var at liksom, vi var på skogtur, og jeg ser på guttungen min at han vil bare hjem til skjermen. Jeg kan aldri være så morsom og så interessant som spillet er. Jeg har allerede tapt, han har allerede forsvunnet inn i spillverdenen, og jeg skulle så ønske at han heller ville være med meg. Det var så utrolig sårt, og så spør jeg hva gutten gjør. Ja, han spiller Minecraft. Og det er jo positivt og liksom veldig mye kreativt i det. Og ja, hun visste jo det, men det var liksom ikke en verden hun kunne følge barnet sitt inn i da. Så at for henne så er det jo en enormt stor utfordring å klare å ta det steget, for hun har jo både en sorg og samtidig en veldig kompetanseutfordring da, for å liksom kunne være med inn. Så det er sannelig ikke helt enkelt. Nei. Gøte, trenger foreldre å spille selv for å kunne lære seg der? Jeg har lyst til å svare på det spørsmålet ved å designe relasjonen mellom foreldre og barn som et dataspill. Og så skal jeg si det sånn at du som foreldre, du må sanke relasjonspoeng ved å interessere deg for barnet ditt og det barnet ditt gjør. Og det, hvis barnet ditt gjør masse spill, så interesser deg for barnet ditt ved å interessere deg for spill og gå inn i deres liv. Og ikke forakte det, ikke skyve det bort. Og de poengene du bruker, de skal du bruke for å komme med verdimessige alternativer. For eksempel å si... Jeg elsker spill, jeg elsker dataspill, jeg elsker alt med det, men du får aldri spille GTA, fordi der blir du opplært til å bli en psykopat. Og så er ikke jeg sånn at jeg er redd for at du blir psykopat av det. Det handler om at jeg formidler en verdi. Og den verdien, den er det viktig at vi foreldre er firkantet på innimellom. Alle foreldre må være litt firkantet på sånne rare verdier, finne et eller annet. Og så tenker jeg at venninna di, Elin, hun må liksom inn i Minecraft og se på det. Og så bruke det for å få med ungen på skogtur litt oftere.
og skape interesse rundt det. Kanskje liksom si sånn, jeg lurer på hva slags pickaxe vi skal bruke for å dra opp de røttene her. For liksom ha en del av språket og kulturen. Og da, i det du gjør det, så anvender du de poengene du har sanket da. Og hver gang du gjør det, så hjelper du teammaten din ett level videre. Tror du det også knyttes litt opp mot den skammen? At foreldre kanskje har skam mot barna, og at de ikke kan nok? At foreldre skammer seg, at ikke de kan nok? Overfor barna? Jeg vet ikke. Jeg har mer inntrykk av at for mange så er ikke spilling noe de interesserer seg så veldig for. Det er litt sånn... Det er kanskje litt sånn aldersgreie som i ferd med å endre seg når nye foreldregenerasjoner kommer til. Men, så det et problem som løser seg selv? Det, det kan godt hende at det blir litt mindre frykt etter hvert. Som du sier, sånn, nå er det en ny generasjon med foreldre som vokser opp som har mye spillerfaringer selv. Sånn at det kan jo hende at det... Men at det mye frykt der ute. Altså, jeg har jo opplevd når jeg holder ofte foredrag om barn, foreldre og gaming. Og det er fortsatt ganske mange unge også, men det er, som er, ikke sant, jeg har opplevd å ikke... Jeg blir nesten frosset ut, fordi at man har vært litt sånn positiv. Altså, hallo, dette er også en aktivitet som er viktig for veldig mange barn. Sånn at det er noe dypt, men jeg tror også det kan... Ikke sant, det er mye skjerm nå, det er ikke bare spilling, ikke sant? Du har også sosiale medier, du har TV, ikke sant? Det er mye skjermbruk, og jeg tror mange føler på en sånn... Et ubehag. Er vi for mye på skjerm? Og så tror jeg at i Norge særlig, så er vi veldig sånn ut på tur, aldri sur. Ikke sant? Det er ikke dårlig vær, det er dårlig klær, eller hva det er. Ikke sant? Det står så sterkt i oss at vi skal ut, vi, uansett. Og jeg, for meg så virker det som at gaming blir satt veldig opp mot det. Ikke sant? At du sitter bare still, du gjør jo ingenting, ikke sant? Det er bare å sitte og kikke i en skjerm, ikke sant? Det er ikke noe verdi i det. Og det opplever jeg veldig ofte at gaming blir satt opp mot å gå på tur. Er ikke det rart? Jeg har aldri hørt at liksom Magnus Carlsen får høre det. Du skal ikke ut på tur da, Magnus, ikke sant? Altså, når du sitter ved det sjakkbordet i 7 timer. Men gaming blir veldig ofte satt opp imot det, og det er jo ikke noen motsetning av å gå på tur. Kontra det å spille, da. Gøte var først beklaget. Ja, altså jeg opplever, jeg har jobbet med foreldre knyttet til denne problematikken i 15 år, kanskje, og jeg opplever at det er en ganske gradvis endring, og jeg har holdt foredrag om dette med spillavhengighet i 15 år også, og det er en endring. Det er færre som frykter og hater dataspill i dag enn det var for 15 år siden. Og jeg synes ofte at jeg er enig med Elin i den der at det er mye ofte sorg og litt sånn kraftløs hjelpeløshet som jeg møter vel så ofte hos foreldrene som sinne og frykt. Da. At de synes det er veldig vanskelig å vite hvordan de skal grensesette barna, fordi barna kanskje har sin viktigste sosiale arena. De kan være mobba på skolen, de kan være litt på utsiden, de kan slite masse, men inni Fortnite så er de faktisk en som er elsket og ønsket og verdsatt. Og så hvordan allikevel så trenger den ungen å gjøre noe annet enn skjerm, da. Og jeg tenker jo også, det er det ene problemet, det andre problemet som foreldre ofte har, det er deres egen skjermbruk. Jeg oppfordrer alle til å prøve en skjermfri dag. Helt skjermfri, helt 100% skjermfri. Uten noe mobiler, ingen verdens ting. For eksempel en dag i ferien. Når jeg har plikt til å gjøre det sammen med ungene sine, og da dra på skogtur, så er det jo mor som kommer tilbake og sier jeg kan ikke ha en hel dag til uten iPhone min. Det er jo vel så ofte utfordringen at vi møter oss selv så kraftig i døra når vi prøver å lage alternativer. Fordi jeg synes det er forferdelig kjedelig å ha blitt tvunget til skjermfrihet. Det er skikkelig ubehagelig. Og det tror jeg veldig mange foreldre synes også. Så, ikke sant? Det er den der, hvordan skal jeg gjøre det, kraftløsheten og møte seg selv? Mer enn frykt og sinne, mener jeg da. Kristine? Jeg tror vi er enige om at det er en slags endring på gang som handler både om at altså, vi reiser fra subkultur til mainstream-fenomen, fra noe som bare barn gjorde til noe, er det helt vanlig at foreldre også spiller. Så er det fremdeles noen ideer, altså noen forestillinger vi har om hva som er god barndom og hva som er godt foreldreskap, der vi ikke... Altså, vi har ikke helt funnet hvor gaming passer inn her.
Så det, det betyr slås ut blant annet at det er få som kommer på jobb og skryter av barnas spillprestasjoner. Men det heller, altså, hvis vi sitter i, liksom, i FAU-utvalget og fronter det med at ja, men jeg synes at vi skal spille mer, la arrangere spillkveld, og jeg synes at alle må få spille med, så er ikke det sikkert at du er den som blir invitert på neste FAU-utvalg. Å være den i Babysang-gruppen som sier så, hva barnetv viser dere til babyen? Er en god måte å få mange heve det øyenbryn. Så selv om vi vet, altså, som Abigail sier, de fleste voksne av oss, vi bruker kjempe mye skjerm selv, dette er ikke noe som egentlig handler om barn, det handler om alle, så har vi liksom, vi har ikke helt funnet ut hvor skal gaming være. Om det, altså, kan det liksom bare få lov å eksistere? Går det egentlig an å være en god forelder, og være en forelder som synes at skjerm er helt greit, og som inviterer skjermaktiviteter inn i familien? Er det mulig å se for seg en god barndom, der skjermen utgjør ikke bare en liten del, men en stor del? For de fleste av oss så krasjer det. For vår idé om en god barndom er jo den vi stort sett selv hadde. Og da var det mer trær og mindre biler og definitivt mindre skjermer. Og vi prøver desperat alltid å gjenskape egen barndom. Så det er fremdeles noen sånn... Jeg føler vi er på vei, vi jobber og vi prøver. Men ideen om barndom og gaming og foreldreskap og gaming, det er ikke helt venner anna. Det er alltid liksom gnissninger, og du må jobbes til, og du må overvise, du kan støtes litt ut, få litt hevede øyenbryn. Vi er liksom ikke, det er ingen som har helt funnet oppskriften denne, virker det som. Helen? Jeg tenkte jeg skulle nevne et lite supertriks, som jeg har veldig glede av, og det er YouTube. Jeg har begrensninger som gamer. Jeg er introvert, jeg liker ikke å spille sammen med andre, og det er liksom sånn hei, hei, og spille sammen, det synes jeg er veldig klamt. Men jeg må jo sette meg inn i hva er Among Us, så jeg har sett masse YouTube-streaming av unge, kjekkast tenåringsinfluencer i Norge som spiller Among Us, og fått et kjempeinntrykk av hva det går ut på. Og det er, så hvis du vet hvilke titler unga dine spiller, gå på YouTube, finn alle mulige forskjellige videoer, og så vil du se forskjellige spillestiler, de som er sånn kjekkas i tonen, de som er barnslige og gøyale, så får du et inntrykk, og du må ikke spille selv. Også anbefale å sitte i sofaen og se på andre spille PlayStation. Veldig avslappende, funker godt med strikking, kaffe på termos, og da, det føles så godt å få se det på innsiden, at det ikke er bare en sånn stor, skummel black box, men at man liksom, ja, man ikke hører tonen, man får inntrykk, og man må ikke spille selv. Ja. Vi ser jo nå i koronatiden at spill er seilt inn litt som en sånn sosial redning for mange, som kanskje ikke har brukt det som det er før. Er vi forbi den der stereotypen, tror dere, om den der alenespilleren, den der kjellernerden? Jeg tror ikke vi er helt forbi den. Jeg hører andre sier motsatt, men ofte når jeg reiser rundt, så spør jeg, hvordan er en gamer? Og hver eneste gang så er det en eller annen som sier, sitt i kjelleren med cola, potetkula, alene i mørket. Den kommer ofte, altså. Men det var jo der jeg måtte sitte, fordi det var der foreldrene mine hadde satt PC-en som familien har. Den ligger liksom så veldig dypt i oss. Ting er i ferd med å skje, men vi har fortsatt et lite stykke å gå, for hvorfor kan vi ikke skryte av dette her nå? Det endret seg litt grann også når vi vant VM i Fortnite. Når Emil vant 15 millioner kroner, da begynte flere å tenke, yes. Og så endret det seg også litt. Jeg merket veldig stor forskjell når jeg reiste rundt etter den saken med han... Mats. Hvor foreldrene oppdaget han som var da bundet til rullestol, og så fant de ut at han hadde levd et rikt liv inne i spillverdenen, og hatt et kjempenettverk der. Da det plutselig var mange, mange, mange som kom i begravelsen hans. Ja, og det, den saken har gjort mye med holdninger i Norge, da, i forhold til spilling. Men jeg vet at der har du noen refleksjoner. Ja, det er noe med å skulle virkelig endre fortolkningen av et så stort medium som spill, og hvem er spilleren. Det tar tid å gjøre disse endringene. Og jeg føler den Mats-historien, jeg har også jobbet mye med studenter rundt den, og den er veldig rørende. Jeg ble også veldig rørt når jeg leste den. Men det er jo gjerne sånn to steg frem og tilbake. Og historien til Mats, jeg tror at en av grunnene til at den fungerte så bra, at den traff så mange,
var fordi han passet på en eller annen måte med vår idé om at ja, men et spillfellesskap går jo greit for han, han hadde jo ingen andre muligheter. At det ligger, fremdeles ligger under der en idé om at hvis han ikke satt i rullestol, hvis han hadde en frisk kropp, så hadde han gjort noe annet. Da, altså, det fordi at ja, hvis du handicappet, så kan du bruke internett, men hvis du har en frisk kropp, så skal du ut og gå på tur, og ingen riktige klær og alt dette her. Så fremdeles er det, det ligger under der en forventning om at, at ingen liksom med vitende og vilje og alle ting på plass i hodet kan velge seg et liv der spilling er en stor del. At fremdeles er det en forventning om at spilling skal være et sånn reservealternativ, en backup-løsning, fordi, noe du gjør fordi at du ikke klarer å få venner andre steder, eller at du ikke har andre talenter eller interesser. Men, men sannheten er jo at veldig mange av de som spiller, de har mange talenter og interesser og venner. De bare liker tilfeldigvis spilling. Det er ikke liksom et symptom på en mangel i livet. Det er bare tilfeldigvis den persons interesser, eller noe tilfeldigvis. De fleste sin interesse er jo med at de fleste spiller. Gaute? Ja, det er så bra at vi endelig kan finne noe å være litt uenige om, da. Det er så kjedelig å se på hvis vi er helt enige i alt, men... Jeg tenkte jeg skulle si det at jeg tror at du vil finne denne stereotyperingen rundt begreper gamer. Og så vil det jo kanskje være slik at hvis du spør foreldre flest, er barna dine gamer? Så sier de nei, han er vanlig, han bare spiller ganske mye. Så alle de du er glad i og foreldre flest, de har ikke disse stereotypene om sine barn. Og så er det noen der ute som er sånn kjellergutter og som sitter med kvise og drikker cola i kjelleren og ikke snakker med folk. Og de stereotypiene finner du igjen kun i konfliktfamilier, hvor det er veldig alvorlig. Og det er en liten subgruppe, noen få prosent. Jeg tenker ikke det definerer hvem vi er som norsk folk eller som vestlig kultur flest. Og det er fare som vi som driver og jobber med klinikk eller forsker kan liksom gjøre da, at vi ser på unntakene der hvor det lages mye bråk og trekkes fram. Og så vil jeg si at det var nettopp, ikke fordi Mats var satt i rullestol, men fordi pappaen hans, Robert Steen, var så utrolig modig og ba om tilgivelse til hele verden og fortalte at han tok så utrolig feil. Og det smelte, smeltingen vi fikk mellom en pappa som elsket og ikke skjønte, og det som skjedde når han skjønte, som er grunnen til at vi elsker den historien. Og jeg tror det var lett å fantasere at pappa ville han vel hele tiden, hele veien gjennom hans oppvekst, så ville han bare hjelpe sønnen sin. Og så var det liksom, hvorfor tok ikke sønnen med han, pappaen sin inn i dette rommet da? Han var jo tydeligvis en pappa full av kjærlighet, som ville sønnen sin, så når han liksom pisker seg selv, anførselstegn da, tilstår til hele verden, at han har misforstått og ber om unnskyldning, så er han jo virkelig en stor person med stort hjerte og stor kapasitet. Jeg tror han hadde møtt sin sønn der inne hvis han hadde fått lov. Og det er liksom moralen min da. Spiller, inviter pappa inn, mamma inn, og mamma og pappa, gå inn i rommet med all din kjærlighet, og ikke med din frykt og dine misforståelser, da, for å kalle stereotypiene det. Jeg tror det er et bra plass å sette litt strek, fordi vi ønsker også, hvis det er noen spørsmål fra salen, at vi også kan diskutere det litt det siste kvarteret her. Er det ingen som har et spørsmål her? Ingen som lurer på mest om dataspill? Vi forklarer alt det veldig bra. Perfekt. Da har dere rundet dataspill sammen med oss her i kveld. Helt bakerst. Det var noe sosialt, det ble på en helt annen måte, spørte seg, for det var litt amatørteater, møte
Nå angrer jeg på at jeg sa ja til at jeg skulle gjenta spørsmålet på scenen. Spørsmålet var, i korte trekk, hva som har endret seg fra du var yngre til du har blitt litt eldre og spillet. Om det en forskjell på det å skulle spille brettspill eller pen and paper spill og det å skulle spille på nett med andre i mer tradisjonelle dataspill? Jeg tror når de fleste av oss har sittet i flere teams og Zoom-møter vi egentlig trengte i 2020, så jo, vi merker veldig tydelig at det forskjellige måter å kommunisere på. Og kanskje spesielt overgangen fra tradisjonelt rollespill. Da liksom de små detaljene å se ansiktsmimikker, ansiktsuttrykk, kroppsbevegelser, det spenningen i det du kaster terningen, muligheten til å skrible på. Altså, det veldig mange sånne fysiske, taktile ting som en viktig del av spillopplevelsen. En av de morsomme sånne fun facts jeg fikk høre fra en brettspillforsker var at en ting som brettspillpersoner kan klare, sånn lyden boksen lager i det du åpner den. Det mange sånne små ting som gjør at man setter pris på faktisk bare være i samme rom. Og da det på en annen måte man føler samhandling enn når det i et spill man bruker en digital avatar som en sånn mellompunkt. Kan man også ha samme problemstillinger som nettspilling der? Spillavhengighet og... Jeg vet ikke om Gaute om du har fått inn noen rollespillere noen gang. Jeg tror at rollespilling krever for mye forarbeid, og for sosialt og for intens til å klare å drive på med det i 70-80 timer. Jeg tror jeg på det meste var jeg kanskje på 30-40 timer i uken, men da studerte jeg veldig lite, og jeg gjorde virkelig ingenting annet. Og etter 3 uker med det, så måtte jeg ta en pause. Gaute? For intenst. Ja, da vil jeg liksom per definisjon si at du var rollespillavhengig, og jeg må bare si at jeg har vært det selv også, og definisjonen på avhengighet er jo nettopp det at man får et funksjonsfall i forhold til vanlig liv. Og jeg vet i hvert fall det at jeg har vært skulka skole og kommet for sent andre dagen, og noen ganger sitte som zombie og bare tenkt på neste level og hvordan jeg skal equippe det og det i pen and paper rollespill. Da. Men jeg vil bare svare oss på det spørsmålet var at veldig enkelt så kan jeg jo si det sånn at vi mennesker vi trenger litt å lukte hverandre. Jeg setter deg litt på spissen, men det at vi trenger å være så nærme at liksom vi fyller sansene våre på en annen måte da, enn det fremdeles digitale i stand til å gi. Og jeg mener det jo virkelig akkurat den forskjellen, det jo helt fantastisk, det har vi lært i disse koronatider. Nå lengter vi jo etter det vi synes var slitsomt før. Og det jo fordi det nå må jeg nok et møte, liksom. Nå sånn, endelig skal jeg et møte! Fysisk møte er fantastisk, liksom. Det sier jo litt om at vi har ikke lagt våre kroppslige, dyriske fortid helt bort i fordel for det digitale, på godt og vondt, da. Og jeg kan ofte se faktisk at mange av de som sliter mest er de som synes at de som sliter med mest sånn der motstand mot sosial kontakt, da. Når koronaen ga dem en mulighet til å trekke seg tilbake og isolere seg, så ble de faktisk fortere deprimerte enn de som var sånn veldig ekstroverte, og som slåss mot reglene og prøvde å knipe i alle mulige bauger og kanter. De slet mindre, fordi de hadde så mange kompenseringsmekanismer, og de fylte livet sitt med andre ting. Så sånn, ut fra sånn psykisk skjerm og psykisk helse, så kan vi si i hvert fall at koronaen har lært oss at skjerm er ikke nok. Vi må ha alt, og det rom heldigvis for begge deler. Da. Og jeg må si at jeg har vært avhengig både av MMO-er og pen and paper-rollspill og dårlige fantasy-bøker, det kan dere se, og sci-fi-bøker på veggen bak meg. Men alt har ført til funksjonsfall, og det faktisk helt fantastisk fint at vi mennesker har i oss evnen til å elske noe så mye at vi mister kontrollen over det. Det er det å være menneske, det. Å ha kjærlighet til noe, liksom falle inn i noe og knytte seg til det. Og det er liksom det å kunne miste kontrollen over det, sånn ikke-rusmidler i fremtiden, det håper jeg at det rom for.
så lenge menneskene finnes. Men Elin, du jobber jo en del med VR og storyformidling i VR. Hvis du blander inn det sosiale aspektet der, så vil du kanskje treffe litt av den der og skulle møte hverandre face to face, men i en virtuell setting. Det en bekymring som spillbransjen kanskje bør ta? Jeg tror det er som med alle andre digitale plattformer hvor du møter fremmede da. Da vet du ikke helt hvem de er, og de gjemmer seg bak en avatar som da i 3D, i stedet for at det i en chat i et spill. Så jeg ser ikke så stor forskjell på de tingene. Det man kan si om VR at fordi man har hele headsetet på, så man enda mer oppslukt. Man har da ikke utfordringen med second screen, som man kaller det når man sitter da og så gjør litt på mobilen, eller man ser ikke bare på TV-en eller PC-skjermen, man gjør noe annet i tillegg. Så sånn sett så blir man litt mer støkk i det VR-rommet. Det tar mer å liksom skulle røske av seg maska eller gå ut. Men det jeg så nettopp en avisoverskrift om mann med godteri sett i nærheten av skoler. Altså, det går jo på det samme. Være litt forsiktig i forhold til fremmede på de forskjellige flatene man besøker da. Det flere spørsmål? Her har vi en. Ja. Det skulle ha blitt snakket om for lenge siden. Ja, vi skulle ha snakket om akkurat det med hvordan vi foreldre kan spille en rolle, da. Mitt løpekjørt. Og så, jeg må ta med meg at og det synes jeg var litt spesielt, at den kvise mørk på rommet gamer, det konfliktfamilien. Det må jeg ta med meg. Men har kommet over de verste depresjonene, men sitter fremdeles på det mørke rommet. Ja. Så løpet våre seg kjørt. Vi sammen med noen bor hjemme i huset våre, så vi tilgjengelig. Elsker en, og tilgjengelig. Men så det viktig å si også til foreldre, for det en dyp sorg når man mister barnet. Gøte, du hørte noe av det? Positive holdning til spilling, og at du koser deg sammen med datteren din, sånn tenker jeg, det skal jeg være veldig takknemlig for. For at det mange barn som kan få lov til å spille fotball, skøyta, hva som helst, som foreldre hverken liker, eller har evnet å like, tid til å like, kapasitet til å like, men likevel så er det noe konflikt. Nei. Vi foreldre, vi går inn med en frykt for å bli en konfliktfamilie, for å unngå at vi skal komme i en situasjon, at man skal gå inn her selv, at ok, jeg det. Jeg det faktisk. Sånn at snakk om det. Tidlig. Få med foreldre sammen. For 15 år siden. Så at det ikke låser seg. Og jeg ser ikke om meg selv som en konfliktfamilie. Nei. Men likevel så det som blir definisjon når det snakkes om det i plenum. Gøte, du sitter med fingeren i været. Ja, jeg dessverre ser ikke deg som prater. Jeg hører stemmen din, men jeg vil bare si at jeg har dyp respekt for mennesker som har opplevd en sånn tragedie, og jeg må bare si at jeg har jobbet med familier, ikke din familie, men med tilsvarende familier i mange, mange, mange år, og jeg har aldri møtt en familie hvor konflikter, vansker, utfordringer ikke kommer fordi foreldre elsker.
Det er jo akkurat fordi de har så utrolig mye kjærlighet til barna sine. Og det er ikke en konfliktfamilie, det er en familie med kjærlighet. Og så blir uttrykket vanskelig. Og så må jeg bare si det at jeg har dyp respekt for at du gjentar at løpet er kjørt. Men det er ikke min erfaring. Min erfaring er at jeg har kommet og møtt mennesker som har hatt en hjelpeløs tilstand i 10 år. 15 år, og likevel det finnes vei ut med riktig hjelp og med nok tid, for dette tar tid, dette er kjempevanskelig. Og jeg sier ikke dette for å si at du ikke vet hva du snakker om, selvfølgelig er den opplevelsen riktig for deg og din familie, men for mennesker flest så vil jeg si at løpet er aldri kjørt når det gjelder dette. Det er alltid et potensial inni alle mennesker, alle gutter, jenter, for å vokse, for å bli til noe mer. Og ofte så trengs det bare tid og modning. Og ofte trengs det masse hjelp. Og en kombinasjon av dette anbefaler jeg. Jeg er sikker på at du har oppsøkt hjelp også. Jeg vil bare si det at jeg hadde ikke gitt opp håpet da. Selv om det er smertefullt kanskje å høre. Jeg mente at det var ikke løpet og kjørt for han. Det tror jeg. Nei. Bra. Da misforstod jeg, beklager. Ja. Jeg kan hjelpe, jeg får tak i hjelp, jeg vet ikke om jeg, men han vil ikke ha hjelp. Så nei. Jeg har ikke noen flere baller eller flere assjermer, jeg har ikke mer enn det jeg gjør. Nei. Og heller ikke magen min, så nå for oss er løpet kjørt. Så det eneste vi gjør er bare hyggelige mennesker som går sammen som en. Men jeg har ikke noe mer, Selvfølgelig respekterer den posisjonen. Trist. Vi har fortsatt, vi har fortsatt litt tid hvis det er andre som vil snakke. Vi har et digitalt spørsmål. Har vi et digitalt spørsmål? Ja. Jeg har et barn med lett PU. Han har stor glede av spill, men vi merker at han blir veldig oppgiret og får tics. Hva tenker dere om dette? Bare la det gå, eller bør man restriktere spillingen? Det blir mye hysjing og prøve å roe under økten. Kanskje feil foran, men det sitter så mye dyktige personer her med erfaring. Hva er spørsmålet der fra digital sendinger? Er det noen av dere som vil ta den? Jeg tror kanskje Gaute er best. Bare en kommentar er jo at det er at det finnes mange ulike spill. Så uavhengig av utviklingshemming eller ikke, så avhengig av hvilken spill man spiller, så vil man stimulere til ulike følelser. Så hvis du finner at det er en spillinteresse, så kan man det også prøve ulike spill for å se hvordan kanskje tics og humør og ting stemmer i ulike sjanger, at det kan være et godt sted å utforske. Gøte, har du noe? Jeg tenker jeg bare skulle si at du som pappa eller mamma som har skrevet dette spørsmålet vet best hvis det virker på dere som at barnet deres lider som et resultat av at for eksempel spilløktene blir for lenge, så kan det være en fordel å prøve å begrense tiden brukt da. Men jeg vil bare si det at det som er viktig, som jeg er opptatt av, det er at spill, særlig for de som er mest utfordret, skal gå fra å være noe vi hele tiden grubler om hvordan vi skal regulere, til å bli et fantastisk belønning for andre prososiale og produktive aktiviteter. Sånn at for eksempel da, hvis man sliter med å etablere rutiner som å dusje, som vi vet at mennesker som er spesielt utfordret kan slite med, da, bare som et eksempel, det er ikke sikkert det gjelder deg som stiller spørsmålet, men bare som et eksempel. Så er spilling en fantastisk belønning for å gjennomføre sin daglige dusj. Og at man går fra liksom hele den tiden, hvordan skal vi stoppe det, hvordan skal vi regulere det, så tenker hvordan kan vi bruke det effektivt for å få til at mennesker skal ha evnen til å leve så selvstendig og fri og flotte liv som mulig. Flott. Har du flere? Vi har kanskje tid til ett
Et siste. Da har vi et spørsmål til her. Har panelen noen tanker om hvilke tiltak de kan se for å bedre den psykiske helsen blant spillere? Hvordan vil dere si at den psykiske helsen generelt blant spillere er? Ja, da tar man, nei, da tar man jo utgangspunkt at gamere har dårlig psykisk helse. Det er jo ikke en sannhet, på en måte. Altså, sånn at jeg kjenner ikke, altså noen, at noen får spillavhengighet, det vet vi. Og det er veldig alvorlig. Det er få som får det, men at det er alvorlig for dem det gjelder, det er det ikke. Det vet vi. Jeg har jo gjennomført en studie på... Men det er ikke spillinga som er en utløsende faktor her? Du, altså, vi har sett på barn fra 10 til 14 år, hvis det er tid til det, og se på det med sammenhengen mellom psykiske vansker og spilling. Og det vi, da så vi fra 10, 12 og 14 år, så det er litt yngre barn. Og da ønsket vi å se på, er det slik at psykiske lidelser, nå snakker vi om spillavhengighet, ikke spilling, så det er litt viktig, så på symptomer av andre lidelser i forhold til symptomer på spillavhengighet. Er det sånn at hvis du for eksempel sliter med angst, depresjon, ADHD, ODD, så har du lettere for å få spillvansker, eller er det sånn at hvis du har mange spillvansker, så utvikler du på sikt depresjon, angst og ADHD. Når vi så på den aldersgruppa vi gjorde, da, fra 10, 12 og 14 år, så fant vi noen interessante ting. Vi finner at det er ingenting som predikerer, altså ingen av disse lidelsene, fører til spillavhengighet. Så deprimerte har ikke større sjanse til å få spillavhengighet enn andre. Ikke folk med angst, ikke ADHD. Vi så også at det eneste som kom som konsekvens av spillavhengighet, det var hvis du hadde, jo flere symptomer på spillavhengighet du hadde når du var 10 og 12 år, jo mindre angst hadde du 2 år senere. Det vi også fant var at mange av lidelsene var samtidig. Så det var ikke sånn at noe førte til det eller var en konsekvens, men hvis du hadde mange symptomer på spillavhengighet, så hadde du også flere symptomer på angst og ADHD og noen av disse andre. Så det vi da kan på en måte trekke ut av det, det er at det er noe felles bakenforliggende som forårsaker begge delene. Sånn at det som vi da tenker, en mulig, og da har vi sett på, vi har en litt sånn avansert, vi skal ikke gå inn på det, men en veldig ny måte å forske på, som gjør at vi kontrollerer for alle ting som ikke endrer seg over tid. Så det vi lurer på, det er om det felles bakenforliggende, det kan for eksempel være genetikk, som fører til begge delene. At man er mer sårbar overfor å utvikle spillproblematikk og angst og depresjon. Eller det kan være andre ting i miljøet som ikke endrer seg. Så, men det snakker om en veldig liten andel av den totale bolken som spiller. Som får spillavhengighet, ja. Så derfor kunne ikke vi se på spillavhengighet som diagnose, for det er alt for få. Når vi ser på 10, 12 og 14, så er, altså, og det som er så vanskelig innenfor spillforskning, er at vi har sett på dette her på så ulik måte opp gjennom tiden. Hva er spillavhengighet? Nå er det jo ikke før de siste årene vi har liksom fått klare kriterier. Og da, så tidligere når man så på dette, så varierte jo hvor mange som hadde det her fra liksom 0,5% til 40%, ikke sant? Det var kjempestore. Nå, i vår studie, så er det 1,7%, og jeg ser at i en veldig stor tysk studie, så er det rundt 1,3%, så det er en lav andel som får spillavhengighet. Men for dem det gjelder, så er det alvorlig, og det synes jeg er litt viktig at vi får fram, da. Kristina? Ja. Interessant spørsmål. Hva kan man gjøre for å bedre den mentale helsen til spillere? Jeg tenker at en ting er at man skal engasjere seg i spill som foreldre og voksen person. Men jeg tror hvis man virkelig bryr seg om gamers mentale helse, så lag et litt bedre samfunn. Litt mindre stress på skolen, tryggere på arbeidsliv. Altså de vanlige faktorene som faktisk vi vet er veldig godt etablert som utløsere for mentale lidelser. Hvis man vil at disse barn og ungdommene skal ha det bra, ikke bruke opp alle ressursene på planeten. Ikke gi alle rikdommer til en bitteliten gruppe. Alle disse tingene vil gjøre barn og ungdom mer lykkelig, gjøre dem mindre disponert for angst, depresjon og alt dette her. Og da kan kanskje også gaming bli noe som vi har som underholdning, som er både gøy og kjedelig og morsomt og rart og dumt. Og så tror man ikke kanskje at
disse store problemene hverken forårsakes eller løses med det neste spillet. Gøte? Ja, jeg synes det sagt mye smart og klokt rundt akkurat dette. Jeg vil bare slå et slag for å kanskje få mer kunnskap om spill og kjærlighet til spill inn i skolen. Ja. At det kan være kanskje en av de tingene som kan... Altså, vi vet jo at i skoleverket nå så kommer det sånn livsmestringsfag hvor man skal lære å leve, og det en sånn, når jeg har sett litt på det, så en sånn blanding av sånne kloke psykologiske ting og gode verdier som på en måte satt sammen, men at det kulturuttrykk og underholdningsuttrykket som spilling er du på en måte 100% avhengig av hvordan foreldrene dine forholder deg til. Og kanskje det på tide at du lærer litt om spill, hva som bra, hva som dårlig, hvordan forholder seg til det, hvordan begrenser seg, hvordan stoppe, hvordan starte, hva liker du, hva nyttig, hva et bra spill, hvordan skal vi åpne for å teste spill som ikke så mainstream, kanskje få spill som gir deg mer empati som det Elin snakket om, som jeg synes fantastisk. Ikke sant? Og jeg tror veldig på skole som en arena for å få lære mer om dette utrolig enorme drivkraften inn i samfunnet vårt. Det jo som en sånn der atombombe inn i samfunnet vårt. Så masse kraft det, eller atomkraft liksom. Og så har vi ingenting om det på skolen. Det jo helt utrolig egentlig. Og jeg tror liksom, på samfunnsnivå så det nettopp gjennom skole og tiltak og regulering da, at vi gjør noe med psykisk helse på samfunnsnivå. Og så det masse du kan gjøre på foreldrenivå, men de aller fleste kanskje trenger mer opplæring på skole. Elin, da får du siste ord. Ja, så herlig da, for jeg har en sånn lite noe jeg opptatt av, og det når du ser på medieutviklingen, så spill jo rundt oss overalt, og spesielt veksten på mobil har jo gjort dette, at nærmest alle har en smart mobil, veksten på mobilspill enorm. Så vi nå i en verden hvor spilling vil være til stede rundt oss, det ikke lenger ja eller nei. Men det også litt som med Snapchat og TikTok, og hva skjer på disse plattformene. Og kanskje man også kan få hjelp av andre foreldre, for det liksom et kompetanseløft her. Og Beate snakket om det å prate om spill i lunsjen. Kanskje du har noen i din vennekrets som liker den type spill, og som kan hjelpe deg til å være guide til å forstå hva disse spillene går ut på. Hvis du ikke føler at denne spillingen for deg. Så spillene her, og vi må vel lære å håndtere dem, og da vi avhengige av å forstå hva slags type spill og hva slags aktiviteter barna driver på med, for å forstå om det problematisk eller ikke. Så kanskje man kan finne hjelp i andre foreldre. Det blir min siste. Det tror jeg en kjempebra plass å stoppe. Da vil jeg gjerne si tusen takk til alle sammen i panelet. For at dere kom med så mange kloke ting. Det har vært opplysende for oss alle, tror jeg. Og så vil jeg si tusen takk til alle sammen som har kommet hit, og til alle sammen som kikker på stream, og til Litteraturhuset for å hoste det her for oss, og hele barn- og unge-konferansen, eller kongressen, som heter. Takk for oss. Ha det.